Hvor mye veier du? 50 kilo. Ja. Hvis du hadde tatt den sekken der, og så hadde du tatt opp i 100 smørpakker, så hadde vi sett hvor fort det hadde gått med deg oppe, Elia. Ikke så jævla fort. Men nå, nå skal jeg fortelle deg noe som litt logisk her. Ja. For du sikkert logistikkens mann. Ja. Hvis du veier 110 kilo, ja. Ja. Og så har du 60 kilo bak deg. Ja, da har jeg 170 kilo som jeg driver bare på. Så går du nå oppåbake. Ja. Hvor mye mer framvekt på å dra opp den 60 kiloen har ikke du da? For når du setter her, framover, så er det mye lettere for deg å dra med noe. Det, men når du på 50 kilo, skal du dra med 60 kilo. Du har et ølite på her. Er du et hispe? Nei. Nei, du er mannfolk. Ja. Så du har mer muskler, og du har mer kraft. Ja. Skulle du tro da. Jeg har det. Men du, egentlig så er det jo gjeldig etter kjæring bare. Nei, men altså, det, og det er like, som feminist, så liker det at du bruker kjæring som skjellsord. Ja, det er ikke noe skjellsord. Og så er det også sånn at...